Jeg vil starte med et par beskjeder da. Det første her som jeg har lagt ut på fronter. Den siste forelesningen vi hadde 12. februar, altså i går. Foregårs? Var det, ja. Stemmer. For det var på tirsdag vi hadde da. Den tror jeg er veldig viktig at vi kanskje ser igjennom en gang til, for den oppsummerer veldig godt. Den oppsummerer veldig godt faktisk kapittel 2, 3 og 4. Når vi lager den tabellen som dere husker, så gir det en veldig god oversikt over faget så langt. Så jeg oppfordrer dere til å se den forelesningen der en gang til på en PC, for da blir det mye bedre enn den dårlige prosjektøren her. Så se på PC-en deres, eller nettbrettet deres, på fullscreen, og husk også å ta på full HD, altså 1080p her på YouTube. Da får dere den beste kvaliteten. Og da kan dere se, gå gjennom denne forelesningen en gang til, for når vi laget den tabellen sammen, så var det noe som ikke sto i kompendiet. Og vi fikk en veldig god oversikt over når vi bruker de forskjellige setningene. Så se gjerne den videoen der om igjen, og det er det som står her, at det er den 12. februar-videoen, 405. Den kan være verdt å se. Og som dere sikkert vet, måten jeg deler inn disse videoene her på, er at 100 er alle på kapittel 1, 200 er alle på kapittel 2, 300 er alle på kapittel 3, og 400 på kapittel 4, og så videre. Jeg kan også nevne at jeg har lagt ut øving 3, tror jeg at jeg har. Der, så nå ligger de tre første øvingene ute, og som dere også vet, på løsningsforslag, et nivå opp, på løsningsforslag så har jeg nå lagt ut solution 1. Og i tillegg til det, som dere sikkert også vet, men jeg nevner likevel, er det at de tre spillelistene jeg har, så har jeg den tredje og siste videoløsning av øvingen. Så der er det jeg som sitter og løser oppgavene og lager video av det. På en måte en perfekt løsning da. I hvert fall en mulig løsning, måte å løse det på. Så se gjerne gjennom de videoene. Da ser dere en mulig måte å løse oppgavene på. Så legg merke til en ting da. Jeg svarer veldig presist på oppgaver. Jeg skriver ikke så mye mikmak rundt. Det er liksom to the point i forhold til det oppgaven spør om. Ok, da er vi faktisk ferdig med de fire første kapitlene, og vi går over til kapittel 5. Tilfellige variabler, forventning og varians. Da er vi på side 116 i kompendiet. Kapittel 5, tilfellige variabler. Tilfeldige variabler, forventning og varians. Forventning og varians. Side 116 i kompendiet. Og igjen så starter vi sånn som vi ofte bruker, med noen definisjoner. Vi må ha litt språkbruk før vi begynner å regne. Så på en måte oppbyggingen av dette kapitlet er lik oppbyggingen av de tidligere kapitlene. Vi starter med noen definisjoner, som er bare en definisjon uten bevis. Og så ofte noen læresetninger og noen sammenhenger som krever bevis. Og etter det så begynner vi å gjøre oppgaver og gjøre regning og anvende det på konkrete økonomiske problemer. Og konkrete logistiske problemer.
Så vi starter med en definisjon på side 117. Definisjon på en stokastisk variabel. Stokvar. Så en stokastisk betyr en tilfeldig variabel, og jeg vil spandere på å skrive ned det eksplisitt hva en stokastisk variabel er. Og så en stokvar. Stokastisk variabel. Det lik en funksjon x. En funksjon x som til et hvert utfall definerer som til et hvert utfall definerer et bestemt reelt tall. Et bestemt reelt tall. Slik at en stokastisk variabel er faktisk en funksjon altså. Og det vi bruker notasjonsmessig, som vi kan huske på, er det at stor x er ofte det vi bruker som stokastiske variabler. Når det store bokstaver, så det stokastisk. Hvis det en spesifikk verdi som den stokastiske variabelen har, for eksempel 27, så bruker vi små bokstaver, altså lowercase. Slik at det her er, kan vi skrive sånn, og jeg tror ikke står eksplisitt i kompendiet, så det kan vi gjerne skrive. Stor x Så ser du en stor bokstav, da snakker vi som regel om en stokastisk variabel. PS. Vi skiller mellom diskret og kontinuerlig variable. La oss bare skrive ned kommentaren, og så skal jeg fortelle litt hva det her først. PS, vi skiller mellom diskret og kontinuerlig stokkvar. Er noen som har en intuisjon og en hva skal jeg si, magefølelse hva forskjellen på diskret og kontinuerlig er? Hvis vi ikke tenker matematisk, tenker bare hverdagslig, skal jeg ta og si, så kan vi bare bruke vanlig norsk på det, bare for å få en feeling. Ja. Ja, verdien av en terning kan være ja. Veldig godt eksempel. La meg si det så alle hører det. Han sa at et eksempel på en diskret variabel er en terning. For der er det jo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er altså et tellbart antall. Mens en temperatur den kan være på en måte hva som helst. Den er på en måte helt glatt. Og hvis vi skal ta en fysikkanalogi da, som kanskje, faktisk kanskje kan være hensiktsmessig her, det er hvis vi har en stor bøtte med legoklosser, og så tømmer vi det ut, så er det tellbart og diskret. Det er en konkret legokloss. Slik at hvis vi ser på en stor bøtte med legoklosser, så er det diskret. Altså det er tellbart, det er en konkret antall klosser nede i den bøtta. Men hvis vi tar vekk legoklossene og bytter de ut med vatten, og så glemmer vi at hvis vi går langt nok ned, så er det atomer. Og sånn der er jo da, men la oss glemme det inntil videre. Jeg bøtter med vatten, og så heller vi den ut, så blir det en kontinuerlig strøm. Altså det blir helt glatt. Så hvis vi skal skrive ett ord,
så har jeg lyst til å, det ikke helt presist da, matematisk, men det gir I hvert fall intuisjon. Så vil jeg bruke glatt på den her. Så temperatur et eksempel på dette. For det kan være hva som helst. Det kan være, temperaturen kan være 13,23958763. Altså hvor mange decimaler som helst. Så det glatt, det kontinuerlig. Så en temperatur, hvis x-en en stokastisk variabel som måler, som sier noe om temperaturen på en tilfeldig dag, temperaturen på en tilfeldig dag I februar som vi I nå, så kan den være hva som helst. Den kan være 2,3952, veldig mange tall. Hvis vi skal være veldig upresist da, men vi får likevel en intuisjon, så kan vi si her, hvis vi skal tvinge oss ned til ett ord, så vil jeg si hakkete. Det ikke... Jeg tror ikke jeg skårer så veldig høyt I en matteeksamen på å si det her. Men det gir I hvert fall intuisjon og byggeklossene som vi har nede I bøtte, den hakkete. Altså I den forstand at det et tellbart antall byggeklosser som nede I bøtta. Ok, la oss se på et eksempel. Eksempel, det side 117 I kompendiet. Det dreier seg om aksjekurs og økonomi. Antatt aksjekursen I National Oilwell Varco, NOV, kun kan ha verdien 95, 100 og 110 kroner. Aksjekursen med andre ord et reelt tall. Derfor kan aksjekursen representeres ved en tilfeldig stokastisk variabel. Og hvis vi skriver hele utfallsrommet, så det 95, det 100 blank, og det 110. Avhengig av mange faktorer, som for eksempel driftsresultat, omsetning og forventet optimisme I markedet, så har nå vurdert aksjeprisen for neste kalenderår til å være. Og skriver her, vurdering. Basert på det jeg nevnte, når x lik 95, og legg merke til måten vi skriver det på, sannsynligheten, og hvis vi skal tolke det her på vanlig norsk, sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har verdien 95 kroner da, I dette tilfellet, lik 20%. Tilsvarende P av store X lik 100 blank vurdert til å være 70. Og P av store X lik 110. Lik 10%. Det vi også kan skrive her, I bakkantet som kortnotasjon, P av lille x1, og da lille x1 95 I dette tilfellet. Og vi kunne ha skrevet det her, P av lille x2, og da lille x2 I dette tilfellet, 100, Og så P av lille x3, så lille x3 I dette tilfellet 110. Og denne liten. Og dette en stor x.
Her det ubetinget sannsynligheter, og litt upresist sagt, det rene sannsynligheter. Og siden dette rene sannsynligheter, og ikke betinget sannsynligheter, sånn som vi har vært borte i forrige kapittel, hva må vi da si om at disse sannsynlighetene her må oppfylle for å være gyldig? Nemlig, det riktig, og det som ble sagt i salen at når vi summerer de individuelle, eller mer presise, ubetinget sannsynlighetene, så må det summeres opp til én. Fordi disse tre sannsynlighetene spenner ut hele utfallsrommet, og det jo 100% sikkert da, at det en av verdiene. Det må det jo være, for vi har sagt det som en antagelse, at noen sine aksjer kan bare være en av disse tre verdiene. Og når vi da summerer over hele utfallsrommet, så må det være en. Gyldig sannsynlighetsfordeling. Ja, det har ikke kommet helt ordet sannsynlighetsfordeling, altså vi tjuvstarter litt, men vi skal definere det snart. Summe fra i til 1 til Nils av lille pi, eller i tilfellet her så burde vi kanskje skrive det på en annen måte. P av xi da. Dere husker det symbolet der? Sigma. Det sum. Og i står for indeks. Bra. Summasjonsindeks i. Og summasjonsindeks indeksen i skal summeres fra 1 til Nils, det stemmer. Og Nils i dette tilfellet det stemmer. Så her kan vi gjøre sånn hvis vi også vil. For det spenner hele utfallsrommet, det bare tre utfall i dette tilfellet. Og det det samme som p av lille x1 pluss p av lille x2 pluss p av lille x3. Og det lik 0,20 pluss 0,70 pluss 0,10. Og summa summarum så det 1. Ok, nå vi har lyst til å tegne et stolpediagram for den sannsynligheten her. Og det har vi lært om i kapittel, jeg tror det var 1, stemmer det? At disse der sannsynlighetene her, de har vi lyst til å plotte i et stolpediagram for å visualisere hvordan det her ser ut. Og jeg har fokusert litt kameran av gangen her for at å kutte av skjermen her, for da blir det litt større når dere ser det på PC. Så det stolpediagrammet blir litt smalt. Stolpediagram. Og la oss se om vi kanskje kan lure det litt til. Så hvis vi tegner opp det her, så må vi være veldig klar og presis på hva vi bruker på aksene. Så det på en måte det vanskeligste med å plotte ting, det å på en måte bestemme seg og finne noen hensiktsmessige skala og hensiktsmessige valg av hva vi skal ha på x-aksen og y-aksen. Og hvis vi ser hva vi skal plotte her, så jo det her en funksjon av x. Altså det x som variabelen, den stokastiske i dette tilfellet, så da det kanskje naturlig å ha en x der. Det det ofte, det derfor vi kaller det også x-aksen, for her har vi ofte variabelen. Og funksjonsverdien da, det blir det her, og vi kan skrive det på en litt annerledes måte.
Ofte skriver vi da P av store x lik lille x. Det betyr at den stokastiske variabelen skal være ha en spesifikk verdi. Og hvis vi ser her da, hva vi skal ha på x-aksen, så ser vi da at hvilke verdier kan x ha? Hvilke verdier kan x ha i vårt tilfelle? Stemmer, 95, 100 og 110. Så hvis vi tenker oss da at vi har 90 her, 100 her og 110 her, så er det nok kanskje et lurt valg. Og siden dette her er en sannsynlighetsfordeling, det vi skal komme frem til i hvert fall etter hvert, da, så kan vi kanskje ta det fra 0 til 1. Så hvis vi tar et steg på 20 da, 0,20, 0,40, 0,60, oi, sånn. 0,80 og 1. Da har vi valgt oss x- og y-aksa. Vi har valgt oss en riktig skala, og da er på en måte det vanskeligste. For når vi har gjort det, så er det nesten bare en avlesning. Starter vi med den her. Når vi er 95, så det er 0,20. Og 95, det er jo midt mellom her, og det er 0,20. Så hvis vi da tar sånn et stolpediagram her. Neste. 100, så er 0,70. Da vi der. Og den siste er 10 på 110. Så den blir ganske liten da, sånn som dette. Og da ser vi at dette her er faktisk det vi kaller en sannsynlighetsfordeling. Og la oss dvele litt ved det begrepet. Da ser vi hvordan den her fordeler seg. Hvordan sannsynligheten fordeler seg på variabelen x. Den fordeler seg med 20 her, 70 her og 10 her. Og det er altså sannsynligheten som fordeler seg på nevnte måte. Og derfor er det naturlig å kalle dette en sannsynlighetsfordeling, for å se hvordan den fordeler seg utover, avhengig av variabelen x. Så dette er en sannsynlighetsfordeling. Er dette en diskret eller en kontinuerlig sannsynlighetsfordeling? Det er diskret. Hvorfor er det diskret sannsynlighetsfordeling? Ja, det er tellbart. Det er ganske presist å si at det er tellbart. Det er så litt mindre presist. Men vi kan ha det som en huskregel, det at det er hakkete. Altså hvis det hadde vært glatt nå, hvis det hadde vært noe sånt her, helt sånn glatt, og det skal vi komme tilbake til senere, så får vi en kontinuerlig, eller glatt sannsynlighetsfordeling. Men nå er det hakkete. Så det her er en sånn synlighetsfordeling. Og det er to måter å skrive det på. Vi kan skrive det som p av lille x. Det kan vi gjerne gjøre. Eller vi kan skrive det som p av store x er lik en spesifikk verdi. Så det her betyr at sannsynligheten for at den stokastiske variabelen x er lik en spesifikk verdi, for eksempel 95, eller 100, eller 110, er det her. Så la oss kanskje skrive det atter en gang. Stor x, stokkvar, mens lille x
är värde av stokastisk variabel. Värde av stokastisk variabel. Og da kan vi presis definere det vi mener med sannsynlighetsfordeling. Så la oss gjøre det. Side 119 i kompendiet, så har vi en definisjon. Side 119. En sannsynlighetsfordeling til en diskret variabel er en funksjon. Altså en fordeling er altså en funksjon, sånn som vi har lært om i matte. En sannsynlighetsfordeling, sannsynlighetsfordeling til en diskret, altså hakkete, hakkete diskret variabel er en kan vi skrive det sånn her faktisk er lik en funksjon så det betyr at en sannsynlighetsfordeling er en funksjon Det en funksjon def ved, definert ved. P av lille x er lik P av store x lik lille x. Så det här är lite tekniskt då, men det är rätt att ha det tekniska på plats. Och det här betyder då ett exempel på det är egentligen detta här. Vad är det som fördelar sig? Jo, det är sannolikheten, hur den fördelar sig på de olika värdena till variabeln. Och så ser vi det att det har skrivit det som jag skrev många gånger då att liten n är det alltså liten x är det notation för själva värdien på variabeln och liten x i detta tillfälle här är 95 100 och 110. Mens en notation för själva variabeln som kan ha alla möjliga värden, alltså alla möjliga värden i detta tillfälle bara tre stycken 95 100 och 110. Det noterar vi med en stor x. Så det här är lite tekniskt. Man låt oss se på ett vidare exempel på sida 120. Exempel sida 120 i kompendiet. Låt oss fortsätta med exempel 1 från tidigare i detta avsnitt och låt oss se på sannolikheten för att den tillfälliga variabeln x är mindre eller lik 95. Så låt oss se på det. P av x är mindre eller lik 95. Och det här är något som heter kumulativ sannolikhet, så vi ska definiera det snart, men mindre eller lik 95. Vad det betyder i detta tillfälle då? Det är bara 95. Det är inte något som är mindre än det, så då blir det bara p av x lik 95. Och det är lik 0,20. Två streck bak och två streck framåt. Romertall 2. P av x är mindre eller lik för exempel 100 blank.
har jeg som under 100, men du ser mindre enn eller lik. Skal 100 være med eller ikke være med da? Stemmer, det skal være med. Og hva det som under 110? Nei, under 100 blank? Ja, x1 og x2, det helt rett. Og spesifikt Merdiva C, så betyr det at p av x lik 95 og du husker altså og som altså pluss x lik 100 blank är med där. Og det gir 95 är fortsatt 20%. 100 är 70. Och summerar vi det här så är 0,90. To streck bak och to streck framåt. Tredje och sista. P av x är mindre eller lik 110. Och det är ju självklart först och främst 95 då. I tillägg så är det också 100. Och i tillägg så också ser vi likhet där. Då ska också 110 vara med. Och då summerar vi allt 0,20 plus 0,70 plus 0,10 och det är 1. Så den kumulative sannsynligheten for x mindre eller lik den øverste verdien, det er jo samme som å summere over hele greia. Så det kan vi skrive her, det tror jeg ikke står i kompendiet, så hvis vi skriver her, øverste verdi, største verdi, hva det kanskje bedre? Største Største verdi. Og det betyr at da skal vi summere alt som ligger nedenfor, og det må være hele utfallsrommet. Og summen av sannsynligheten for hele utfallsrommet, det er 1. Så la oss nå, vi må viske litt, så jeg har litt mindre tavle enn før. Siden vi nå har tegnet her sannsynlighetsfordelingen, la oss tilsvarende, som det her, også nå visualisere det vi kaller kumulativ sannsynlighet av de tre som vi har sett på her. Og da må jeg igjen starte, hva vil dere ha her på aksen. Det er veldig viktig. Så det vi kan skrive her faktisk da, som en liten kommentar, at disse her, hvis de får det til, tror jeg skal gjøre det sånn, faktisk. Skriver at disse her tre kalles kumulativ. Sannsynlighetsfordeling. Som betyr altså p av x er mindre eller lik enn lille x. Jeg har også hørt ordet kumulativ før, opp med han. Ja, det er noe som har hørt om kumulativ. I hvilken sammenheng? Økonomi? Logistikk? Dere har lært det fra videregående? Ja, litt forskjellig. Men ok, la oss prøve å plotte det her. Kumulativ sannsynlighetsfordeling. Kum
sans fordeling. Og nå jeg på side 120 blank I kompendiet. Og igjen da, så må vi nå bare tegne opp noen hensiktsmessige akser. X og Y. Og vi må tenke oss om hva vi skal ha på aksene her også. Og la oss ta en kikk. Igjen så det sånn at det X-ene fortsatt variabelen. Så det ganske naturlig å ha det på X-aksen. Og sannsynlighet, det har vi jo sagt til hva for noe? Det en funksjon. Så hva mer naturlig å ha funksjonen på y-aksen og variabelen på x-aksen? Det tror jeg et godt valg. Derfor så plotter vi her. Jeg har også definert den her da, faktisk. Som bare f av x for en kort notasjon. Men det behøver vi ikke å gjøre da. Så her kan vi gjøre sånn hvis du vil. Så om dere vil skrive f av x og definere f av x på denne måten her, eller om dere vil skrive hva det faktisk det litt mer skriving da, men det greit. Ofte så bruker jeg det her som notasjon på kumulativ. Men dere kan velge hva dere synes mest hensiktsmessig da. Og hva skal vi ha på x-aksen? Ja. Og hvordan verdier foreslår dere? Ja, altså det som spenner ut utfallsrommet. Og hva det som spenner ut utfallsrommet? Det 95-110, så hvis vi igjen starter med 90 da. 100 og 110. Da vil det her spenne ut hele utfallsrommet. Og hva det som aktuelt på den kumulative sannsynlighetsfordelingen? Hva det som spenner ut hele Ja, det aktuelle området der. 0 til 1. Bra. Så igjen da, så tar jeg, det blir så tett skrevet da, at jeg tar et sprang på 2. Vi tar 0,20, 0,40, 0,60. For hvis vi tar 10, så blir det så tett. Så det sånne ting dere må bare lære dere til, basert på erfaring. Slik at de foreslår 20, 40, 60, 80. Så ble det igjen litt rangt. Og 100. 0,20, 0,40, 0,60, 0,80 og 1. Og så bare gjør jeg sånn, jeg tror jeg skriver det her. Ok. Den første 20, og det på 95 det her. Så den faktisk som før. Og så neste på 100, den 90. Så kommer vi faktisk helt dit opp, altså. Stemmer ikke det? Hvis vi gjør sånn. Så der 90. Og der 20. Og den siste, det 110. Og det spenner ut hele utfallsrommet. Og når det spenner ut hele utfallsrommet, og vi vet jo at det her en gyldig sannsynlighetsfordeling, så må det bli 1. Og det vel her. Sånn. Og da setter vi her en X der. Så dette en kumulativ sannsynlighetsfordeling, og det ser ut ofte som et trappetrinn. Og dette altså en kumulativ sannsynlighetsfordeling for en aksjekurs I dette tilfellet. Så da skal vi definere dette her. Sånn som vi gjorde før. Du ser på en måte, nå gjør vi akkurat det samme en gang til. Nå har vi illustrert det. Og så må vi på en måte definere det, hva vi litt presist. Akkurat sånn som vi gjorde med vanlig sannsynlighetsfordeling.
Så da beholder jeg faktisk det meste. Altså jeg beholder det her, man bytter ut det her med 121 I stedet for. Da ser dere symmetrien I ting I forhold til, legg merke til hvordan teorier eller kapitler og boka og kompendiet bygd opp. Vi starter med kapitler, med definisjoner, illustrasjoner kanskje, og så definerer det, og så kommer læresetninger som trenger bevis. Så du ser det akkurat samme oppbygninger som før, slik at nå ikke 119 lenger, men 121. Den kumulative sannsynlighetsfordeling F. Du kan kanskje huske på da, F for fordeling her, men det ikke en god huskeregel, for dette samme kunne vi ha sagt med en vanlig sannsynlighetsfordeling. Til en diskret, til en diskret stokastisk variabel. Store X. Og dere vet nå hva diskret er. Det hakket til. Det lik. Det da det samme som f av x. Det sannsynligheten for at x mindre enn den lille x. Legg merke til en ting. Det den lille x-en som står her. En sånn pil kan dere gjerne skrive inn I kompendiet deres, for det står ikke der. Men det altså den lille x-en som den f av x-en på venstre siden her. Kommentar. En måte å skrive kumulativ sannsynlighet på når sannsynlighetsfordelingen kjent. Altså dersom, eller dersom et bedre ord, dersom p av store x lik lille x, og dette betyr på godt norsk, dersom den vanlige sannsynlighetsfordelingen, og hvis vi kan kalle det sånn da, litt upresist, men kanskje pedagogisk, jeg vet ikke, den vanlige sannsynlighetsfordelingen kjent. Dersom den vanlige sannsynlighetsfordelingen kjent, da kan de skrive den kumulative sannsynligheten f av lille x lik summe av x I mindre enn eller lik x av p av store x lik lille x I. Og det her, det nettopp det vi har gjort her nå, som vi dessverre halvveis har visket ut. Men dere har kanskje skrevet ned, og dere har det foran dere I kompendiet, og det også på YouTube. Det her bare... Det her en matematisk måte å skrive det faktum her på. For her kjente vi sannsynlighetsfordelingen til aksjefordelingen, aksjekursen. Og da var det bare å summere. Og det den summasjonen, det generelle, litt tekniske, matematiske uttrykket her, illustrerer. Da tar vi oss en pause.